Hei, jeg heter Pernina. Dette er serumet mitt som jeg kaller Nina Serum. I denne videoen så skal jeg vise deg hvordan du klipper ut deler til bare til båndet til en BH. Vi skal jo først lage testbånd. Så det jeg holder på med nå, det er testbånd. Det er altså ikke det ferdige båndet. Du klipper ut deler på samme måte, men bare vær obs at det er en del ting vi kommer til å gjøre med testbåndet som er ganske forskjellig fra hvordan vi syr en helt vanlig BH. Men selvfølgelig, å klippe ut, det blir ganske likt. Da er mønsteret mitt klart til å bli laget et testbånd av. Og det betyr at nå har jeg båndet bak. Jeg har rammen til skålene. Og mønsterdelen her, den har jeg jo nå klippet ut. Sånn at jeg kan klippe hele denne som ett stykke. Men da kan du jo velge. Så lenge du klipper mønsterdelen sånn, så kan du velge. Så har vi tre deler til underskålene. Så sjekker jeg her. Se og se og se. Etterpå skal de passe sammen. A, A, A. F og F. Her nede har vi B og B. Vi har D og D. Ja. Da er vi ok. Så disse mønsterdelene her nå, legger jeg bare vekk. For nå skal jeg gå videre med rammen. Jeg legger de ikke langt vekk. Jeg legger de opp i mappen sammen med måleskjemaet mitt. For jeg har akkurat tegnet nye deler. Fordi at jeg trodde en av disse her, flere av de faktisk, var boss, søppel, så jeg hadde klippet vekk. Så jeg krøllet de sammen og kastet de. Så ta godt vare på de deler du nå har. Men da er vi klar til å begynne å klippe ut for å lage vårt testbånd. Dette er bare et forslag. Det er fordi at jeg klarer å rote vekk mange ting selv. Jeg bruker små bokser når jeg holder på med disse bioprosjektene mine, for det blir masse små deler av det. Du kan fint bruke en brødpose eller hva som helst. Bare pass på at du har stasjet ditt samlet et sted. For vi trenger å ha det tilgjengelig når vi trenger det. Jeg begynner med å klippe ut båndet bak. Jeg trenger to speilvendte deler. Og da har vi altså dette stoffet som vi skal ha bak seg etter powernet. Og når vi skal finne retningen dogs eller greatest stretch, så skal vi se etter disse hullene her som er litt firkantet. Og når vi drar i de, så skal de bli lang og smal. Ordentlig lang og smal skal de bli. De skal ikke bli større og mer åpen. De skal bli lang og smal. Da blir stoffet sterkere. Så det betyr at jeg tar min stoffdel sånn og legger på matten, fordi at jeg liker å skjære mønsteret. Og det gjør jeg med en sånn liten rullekniv. Det er 28 mm den er. Men du kan fint klippe, det er ikke noe problem. Og for å få til å holde dette på plass mens jeg gjør det, så pleier jeg å feste stoffet til seg selv med knappenåler. Bare husk at hvis knappenåler lugger, så kaster dere de. Sånn. Og så skal den ligge med pil da, i den retningen. Jeg skal rett og slett gjøre sånn, jeg. Sånn. Pil i den retningen. Setter noen mutter på. Sånn. Jeg får masse spørsmål om denne lille matten, hvor den er fra. Og det var dessverre en veldig stor matte som jeg, uten å vite det, hadde lagt på varmekablet. Jeg visste at jeg hadde lagt den på varmekablet, men jeg visste ikke hvilken effekt det skulle ha. Så da gikk jo det rett og slett dårlig. Den ble helt misformet, så det var et hjørne som var greit, så da kuttet jeg det ut for å ha til en sånn liten arbeidsmatte. Alt de skjærer fra deg,
Jeg ser her, nå krøller stoffet seg litt, for det er litt utålmodig når jeg gjør dette. Så bare bruk veldig god tid på dette. Alle disse kantene forsvinner etterpå. Jeg ser også at jeg kanskje skulle ha skiftet knivblad. Sånn. Nå har jeg litt rustete kanter her. Bare ta rette det opp litt, og hvis ikke, så ikke det er så veldig farlig, for dette forsvinner inn i strikken. Men som sagt, hvis vi ikke nøyer på sømmene her, så blir dette, så blir jo dette feil til slutt. Ja. Da har jeg den. Da legger jeg det opp i min lille eske. Hvis du vil nå, så ta gjerne en liten bit av dette stoffet og feste enten med en teipbit eller en stiftemaskin og legg det inn her og skriv en forklaring til deg selv om at disse firkantene skal bli lengre og ikke bredere i den retningen du skal ha det. Så skal vi klippe eller skjære i noe veldig rart som heter duoplex. Det er veldig morsomt. Det er altså et strikket stoff, så det rakner ikke. Det er helt utrolig. Jeg har aldri sett noe sånt som dette her før jeg begynte å sy BH-er. Det er jo nesten ikke elastisk, men det har litt grann en sånn mekanisk stretch, som det kalles. Så i ene retningen så er det ingenting, og i andre retningen så er det litt. Så når de mønsterdelene står her, dogs, altså retningen med mest stretch, så er det altså den retningen der det snakker om. Så det betyr at det var den retningen. Da må jeg legge mønsterdelen min ut, sånn. Og kutte rundt. Så jeg ser at jeg må finne frem en større matte, men jeg gjør det, og så møtes vi tilbake. Da er vi rett og slett klare til å begynne å sy testbåndet vårt, så da gjør vi det på neste film.